Hei og velkommen til Nissenrevyen. Husk å skru av mobiltelefonen deres eller sett den på lydløs. Det er tillatt å ta bilder, men skru gjerne av blitsen. Velkommen hjem. Thank you.
bank, bank, bank! Det er jeg som er vaktmest her på skolen. Jeg skal fikse noen vaktmest og ting her inne. Blant annet så ser jeg der, et løst stolbein. Det greit for deg? Frue, frøke, madame, du gift? Nei, eller, det ikke gift, men du kan gjøre det, så går vi gjennom her foran. Jeg skal gå og hente noen vaktmesterverktøy. Ja, det går helt fint. Jeg kjenner en bakonøkkel som det skulle vært min egen bror. Ja. Men, ja, skal vi se. Er det noen som vet hva Norges elv heter? Ja. Ja, kunne du vært litt stille? Ja, kunne du vært litt stille når vi går gjennom her for ja, ja, den heter Glomma. Glomma, helt riktig. Ja, var det noe bak der nå? Ja, det er bare det. Vet du hva annet som er Norges lengste ting i hele Norge, da? Pikken min! Nei. Jeg pleier vanligvis ikke å si det. Få en barn. Ja, da. Ok, en litt sånn praktisk oppgave, kanskje? Anette og Siri, de har vært på gallepiggen. Hvor lang tid tar for dem å gå ned hvis dere måler med kartet og linjalen, så kan dere finne ut av hvordan de vil ta. Ja, 5 timer. Ja, det er helt riktig. 5 timer om du cirka målt den linjen der. Det er veldig bra. Da har du kan også gjøre det på den måten der. Da kan det ta litt lengre tid. Ja. Jo da. I teorien så er det riktig. Men du må ta høyde for eventuelle pauser som oppstår under turen. Ja. Gallepiggen er ganske høy, og da blir det fort ganske kaldt. Den er faktisk 2400. 69 meter høy! Anette, vet du, har fått urinveisinfeksjon. Ja, men det var ikke det oppgaven. Sire, vet du, satsa ned og spist fleinsopp. Det er jo ikke vett igjen i den jenten, vet du. Vi setter på reinstyr og ri av gårde. Kommer mye fortere frem over månsikken enn Anette. Åpass. Et eksempel, ja. Ja, det er et veldig fint eksempel. Da er jeg til og med ferdig. Så vi tenker vi tar på mandag, og så... Åh, uff da. Ja, ja. Da må dere gå hjem og legge dere da. Husk å puste henne ordentlig, ikke bare telefonen og alt sånt der. Ja. Du skjønner, som vaktmester på skolen, så blir man fortsatt litt sånn farsfigur. Jeg er hele skolens papa. Men du, nå som jeg har laget putefort. Ja, se der. Og barna har lagt seg. Skal vi sexe? Ja! Ja! Nå koser vi oss.
Velkommen til Brunnby. Jo, takk. Jo. Så, hva skal det være? Gran Canaria Beach Experience, full fucking extreme body Bondi Beach Experience. Ta Bondi Beach, ja. Bondi Beach? Ja. Ja, bare ta så legg deg i solariet med det, så kjører vi på. You wanna slide every night. I wanna massage you. Front and back, massage, massage. Hi. Hi. Jeg skulle bare ta litt sol, ja. Ja, ta sol. Or, is that a shark in the water? Is that a shark in the water? Hva det som skjer her nå egentlig? Nei, vi skaper en auditiv strandatmosfære for blinde som har lyst til å bli brune. Ikke dette brun og bli? Nei, det brun og blind! Ja. Alle skal være med, da. Jeg vet det, men jeg har vondt i beina, ok? Ok. Ja.
Den er grei, Mørte. Ser dere hvilket nissepress jeg ble utsatt for? Altså, vet dere hvilke forventninger vi nisser har til hverandre i forhold til at man er nødt til å være med ut hver gang det er blåtime? Jeg er lei av å frykte for livet hver eneste gang jeg skal ut og leke i blåtimen. For hvis det er sånn at jeg ikke rekker å komme inn i fjellet før dørene lukker seg igjen, så er det ikke sånn at jeg kan vente ute til de åpner seg en dag etterpå. Nei. Jeg opphører å eksistere! Er det bare jeg som synes det er en smule absurd? Hadde mennesker godtatt en sånn regel? Jeg vet ikke, jeg har ikke spurt det, for vil dere gjette hva som skjer hvis jeg ser et menneske? Da opphører jeg også å eksistere. Altså, her er en gjeng med små nissebarn som skal ut for å ake hver eneste dag. Og sjansen for at de skal dø, den er stor. Skjønner du hva det tærer på kroppen? Men nei da, nissene som bor her har ikke engang hørt om psykisk helse. Og det blir verre, for vet du hvor mange uker vi får lov til å være ute i året i deltatt? 4. Bare i desember! Og hvor mange minutter vi får lov til å være ute hver dag avhenger av hvor mange blåbær vi har klart å samle inn året før. Blåbær! Skjønner du den psykiske belastningen av at det går rundt og plukker blåbær bare for å i det hele tatt kunne være ute igjen neste år? I tillegg til at man skal frykte for livet, fordi sjansen for at man skal opphøre å eksistere er helt enorm! Nå skal jeg fortelle deg om det verste året i mitt liv. Det var i 2011, fordi i 2010 da var det en fargeblind nisse som hadde ansvaret for å samle inn blåbær. 98 rips og 4 blåbær! Det er 4 minutter med luft hver dag. Hvor er de andre? De rakk det ikke, de forduftet. De 6 andre opphørte å eksistere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja! Jeg heter Labetis, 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 Labetis. Det er bare en gang i uka. Nei, jeg sitter her og skrubber dette skitte gulvet. Jeg er gulv, og dere tråkker på meg hele tiden. Du skrubber meg. Nei, det gjør jeg ikke. Vi tenkte oss hvertfall ut på slottsball, og så lurte vi bare på om du ville være med. Jeg kan jo ikke det. Jeg må sitte her og sortere alle disse perlene som du kastet ut. Vi kan fikse det når vi kommer tilbake. Det går bra. Men jeg har jo ikke noe å ha på meg. Jeg trenger ikke ha på noe spesielt. Tvinger meg til å ta meg klærne på naken! Nei, det går fint. Vi finner noe du kan ha på. Nei, det gjør vi ikke. Og uansett synes jeg er stygg. Og feit. Og bare feit og ekkel synes jeg er. Ja, ok. Da drar hvertfall vi, og så får du komme hvis du vil. Og her er 3 nøtter fra kusken, så får du se hva som skjer. Vil jeg nøtte, Ari? Jeg henter huslegen. Pappa er meg! I sokkene og godkoppen fra gårdstagen, så tar jeg og ser hva som er igjen. Det er alltid litt igjen fra gårdstagens.
Et toppe. Den er god. Da tar jeg hele den shoten her. Ordentlig holde jeg for fortgang på systemet der, ja. Der ser du. Har jeg lagt meg en mabbertur, det? Det jeg pleier å gjøre da, er bare å ta tak i en sånn liten hissig pissmæver, så tar jeg og kakker hodet, der er den. Og da er det bare å forsyne seg. Ordentlig smaskes, altså, sånn på morgenen. Jeg tar et par mæver med til mæbbergryta i kveld, så har jeg det. Man må være forberedt når man er i skogen, det er altså. Nei, ser du. Er det pels i teltet nå? Er det doffen? Doffen må våkne? Det er ikke doffen. Kjenner du meg ikke igjen? Nei, jeg klarer ikke helt å plassere deg. Vi har vært på tur i 2 uker nå. Tiks! Nei, det er ikke. Bare litt dårlig magga med sånn ære. Nei, jeg er tiks. Ja, du er med på tur? Ja. Perfekt, da kan du ta en liten shot av det, så er vi også i gang. Det er fint å ha sånn på morgenen, er du klar? Okay. Er det lokale? Er det lokale? Lars, det er kona di, Trine Rein. Ja, det er Trine, ja. Ja, bare litt dårlig på kjendiser, bare. Det er... Jeg stikker endre 05, jeg. Er det filming nå, eller? Hæ? Ja, nå filmer jeg, Trine. Jeg er på villskor. Men jeg har en god matfølelse på nordvestlig halvkull over Finnmarksvidda. Men kan ikke du bare bli med hjemme, Lars? Det er så mye styr, bare. Trine, jeg skjønner at du ikke er skogens konge, men det er faktisk jeg. Jeg kan høre. En liten spirrevipp i lingen trenger hjelp, eller nå? Du ser meg ikke. Er i ett med trærne. Vet du hva, Lars? Nå hører du på meg, ok? Hvis du har lyst til å bæsje i hagen eller være et Tarzan i senga, så får du lov til det. Men det her... Filmer du nå? Ikke film meg nå. Spinn meg. Spinn meg da? Spinn meg rundt, Trine Lise! Kom igjen! Ja! Spinn meg, ja! Kom igjen! Ta! Ah! Ja! Jeg vet ikke hvor jeg er, jeg vet ikke hvor jeg er. Ja. Det er så skart. Det er så skart. Det er så skart. Jeg ser det med en gang. Nordvestlig halvkula over Søndre Finnmarksvidde. Hei, ja, jeg skal bare informere deg om at Botanisk hage stenger om 5 minutter.
Jul i år igjen. Tante. Stemmer det, Frida? Jeg går og henter en gave. Ha! Til Frida fra tante, til tante fra Frida. Mm. En fotball? Ha! Konkurranse. You bet. Ja! Åh, det er mål til tante. Jeg går og henter en til gave, jeg. Ja, gjør det, Frida, hvis du tør. En skritteller. Konkurranse. You bet. 1, 2, 3, 4! Hvor mange skritt har du? 1 million! Åh, 1 million og 1 skritt! Ja, ja, jeg går og henter en til gave jeg da, Frida. Gjør det du, hvis du tør. Et gevær! Vi tenker ganske likt, du og jeg, Frida. Og det er allerede... Ladd! Kaka, kaka! Grrrr! Hvorfor gleder jeg deg da, tante, hvis jeg hadde skutt meg selv på ekte? Ja, Frida? Da hadde jeg lagt ned på gulvet og begynt å gråte. Lille? Ja? We speak English, right? And in English class, my name is Mary. As in Poppins? No, as in Bloody Mary. That's a joke. As in Virgin Mary, actually. Okay, we will start this lesson by analyzing one of history's most famous speeches, I Have a Dream, by Martin Luther King. He made this speech when he was about. I'm terribly sorry. Why my manners? Would you like a biscuit, Professor? No, thank you. Do I spy with my little London eye a grumpy little lad? Can you please stop talking? It's really distracting. Do thou challenge me to a duel? No. Then thou is pathetic and weak. Maria, du var på en måte språkreise i Liverpool. No need to throw a wobbly, old slugger! Ja, det hadde vært veldig fint hvis du kunne gjekke deg ned et par hakk. Ja, vi er alle enige. Is this true? Ja. Yes. Well, then, I am sorry. That you're some bastard of a cock, Lewis! Maria, kan du ikke bare snakke amerikansk som alle oss andre, eller? Oh my god, literally, why didn't you just like say something in the first place? Like, oh my god! Starbucks! Thank you.
Du vet jeg kan holde dritlenge, ikke sant? Det vi to om, Alex. Hva driver dere med? Den kalde krigen! Hei, Thomas her. Jeg er pappaen til Aurora. Den sketsjen her, den har jeg skrevet selv. I vanlig så jobber jeg som IT-rådgiver.
Yes, jeg heter Alma, og nå så skal jeg lese opp et par lapper som dere har skrevet til oss I familien. Det ligger en litt sånn snasenboks oppe I foyeren her på Nasjonal. Man kan skrive litt da, så det veldig hyggelig. Jeg tenker å lese første lapp her nå. Skal vi se. Dere familie på ekte? Dere ligner dritmye. Nei. Nei, altså, vi jo ikke familie på ekte. Vi jo ikke slekt, det ser man det kanskje, men... Vi jo veldig glad I hverandre, og henger mye sammen, og har det jævla hyggelig egentlig, så på den måten så vi I familie, så yes, veldig bra spørsmål. Skal vi se, spørsmål nummer to. Skal vi se, hei, det kongen. Oi, shit. Det hadde ikke dere forventet når dere satt dere, eller? Det hadde ikke det. Ok, men, oh ja, der da. Men, Hei, det kongen. Jeg har dratt. Yes, det Norsk forening mot sang. Jeg bare skjønte det ikke, ass. De sang jo dritfint. Herregud, Harald. Altså, jeg har jo den beste forien for med Demarit. Men, nå gikk du glipp av det. Det går helt fint. Men jeg håper bare at du altså, gikk hjem og ikke kjørte, for du bor rett ved siden av. Gidder ikke sånn opplekk. Herregud, ass. Skal vi se, vi har en lapp til her. To pakker egg, tomater, avokado, bleier. Det har vi faktisk fiksa her. Det et par stykker. Det veldig mange som har skrevet handeliste, så jeg bare fikk opp den nå. Men det kjempebra, så fortsett med det. Dette må vi ikke gi opp på. Handeliste det beste I hele verden. Så bare finner dere fram, eller det kjempebra der? Fikk du... Erlund, fikk du tak I... Erlund? Ja. Yes, kjapp på litt bare. Det veldig bra, så bare fortsett med det. Yes. Så har vi en liten lapp til her som jeg plukket ut bare. Skal vi se. Oi, det på engelsk, ja. Hello. I'm from Broadway. I come to check out the National Theatre of Norway. Ja, nå trodde jeg egentlig at den var til meg, men ja, det går fint. But it's... Just eight kids dancing in wigs and crocs. What is this? Okay. I'm so confused. Can I get some social support? Social support? Vi har masse ja! Aktivitet. Kraften av gruppen, den gjør sånn at hele verden maker sense. Vi synes alle burde ha. Fikk og meningsfull gruppe tilhørighet, ja! Først og fremmer vi, ja! Det kvinn, oh, ja! Gruppe av dette mest, oh! Det føles så bra. Yes! Se på magen. Se hvor styrke du nå har blitt. Takket være vårt teamarbeid har den som denne showen blitt seg hele start. Et pack meg her og et pack meg der. Jeg syns det blir litt mye med de greiene der. Jeg har det faktisk ganske bra alene. Hva det du sier? Vil du skilles fra familien? Nei, ikke sånn. Jeg liker dere. Thank you.
forsinket, og det på grunn av en person og en person bage. Alma skuespiller, kom ut hit! Se der, ja. Kommer du med pekkelse i hånda? Hæ? Sett deg ned. Nå, liksom. Sett deg ned. Veldig mye røyk bare, men... Det har seg sånn at i revyen har vi blitt en familie, og når du kommer for sent backstage før andre akt, så er det litt sånn... Vondt for oss andre. Bestvenn, kom ut hit. Heia! Ja, det er bare det at når du ikke møter opp på backstagen, så tror du at du har forlatt meg. Sånn som faren min forlot meg. Det er bare det. Det er bare det at du blir på en måte faren min da. For mange, ja. Og da, det... Nei! Og da vil jeg ha familieråd. Søster, kom på! Søster! Hei, Emma. Hei! I stedet var jeg blimunter og glad, nå er jeg ikke blimunter og glad lenger, for når jeg blimunter og glad, da kjenner jeg det i maven. Og nå kjenner jeg ingenting i maven, og da blir jeg sint, da må jeg slå folk i backstageen, ødelegge rekvisitter, dusk og tusker rundt. Da blir det noe god stemning i backstageen. Der er niesen min. Over scenen her! Det er klart, Alma, at det ikke kommer en tilfeldig karakter spradende over scenen her sånn. Hvorfor var det for sent egentlig? Det var bare en tur opp i sjokken. Hei, skal vi se. Nå begynner vi om ett minutt, ja. Ja, da vil jeg gjerne ha en, nei, tre bokser med Pringles med paprikasmak, fordi jeg føler for det. Da! Skal vi se nå? Oi! Vi har begynt. Ja, ja, vi har begynt. Ja, ja, nå som jeg har så sykt god tid, kanskje jeg skulle tatt en liten trall. Jo, hei! Hvem var det? Hvem var det da, kanskje? Det var deg. Men det er altså nå veldig bra sånn å se at dere har stått på bare, ikke sant? Det er bare at nå har dere på en måte brukt 3 minutter ekstra på å kjefte på meg i karakter, og jeg vet ikke helt, det er liksom bare, nå sitter bandet og er litt neffer, det er over tidlig tid, og ja. Så kanskje ta oss og... Ja, Sivir, da blir jeg sånn der. Ja, men den stolen skal den være her, altså. Unnskyld, Alma! Beklager vår kjære venn! Unnskyld, Alma! Nå har jeg vært dum igjen! Håper til din en teit liten dust som meg, ja. Jeg er i hvert fall forferdelig glad i deg. Og hvordan alle bander øker sitt og alle påkledige over tyget! Oh!
Yes, dere, da vi klar for mattetime. Jeg kan begynne innsjekk. Innsjekk? Ja, innsjekk, det sånn vi gjør i starten av alle dramatimer, og det veldig fint for å samle energien og vite hvor vi har hverandre inne. God morgen, dere. Jeg startet dagen med å ta trikken fra endestopp til endestopp, og så til skolen, fordi jeg elsker trikk. Og så vil du gå med klippa på siden. Ja, sjekker inn. Nei. Ja. Men... Erik, jeg som heter Erik, men nå er det Erik. Hei, Erik! Hei, Erik! Dere, vi har veldig mye som kommer inn og ført eksamen, så... Hva avbryter du her? Hun var midt i innsjekk. Åh, jeg må høre hva du snakket. Nei, hun sparer stemmen til OneCall-reklame. Ja, så vi skal på sending i kveld. Nei, det blir ganske sent. Nei, så spennende. Ja. Altså deg. Jeg? Ja. Ja, så jeg spiste brødskive til frokost. Ja, så jeg spiste brødskive. Tok jeg en kaffe opp på læreren, altså! Det er veldig mye som kan ta alle fokus, vi har veldig mye som kommer igjennom. Litt rart å starte sånn rett på uten å varme opp, eller? Hæ? Er ikke bare jeg som har behov for tre ting du har med deg på skolen? Oksygensel, tre ting du har med deg på flyet! En nattlue, en nattlue, og en... Nedelue! Ok, nå lurer jeg på om vi må samle oss litt, fordi Juni er klart bare å komme på nattlue. Så hvis vi kan ta noe sånn kontaktimpro, ja! Det er det, det er fint. Ja, dere. Okay, føler det. Det er mattetime, dere. Dere, vi må... Dere, vi er nødt til å gå gjennom ligningssett med godkjente, så... Åh, det var så dårlig energi! Det er dårlig energi, Erik, det er det der, ja. Erik? Nei. Han bytta tilbake en Jonathan under kontaktinfron, så... Kan dere sette dere så bra? Ja! Oppgave 4, jeg. Så... Ja, vi kan fint ha gått. Oi, hørte du at hun klemte? Ja. Ja, da tror jeg Juni hadde satt veldig stor pris på at vi hadde fått rensket stemme litt. Jeg tror vi hadde hatt gått en runde stemmepiler. Ja! Nei! Jo! Ja. Bom, bom. Sånn. Lignes er med to ukjente, så hvis vi tar X pluss Y og så... Har du sett noen som ikke har intimgrense før? Nei, han har veldig lyst til å bli med! Unn deg en smaksprøve, ja. Så du driver for skyldig her. Jeg skulle nesten tro det sto 150 smaksprøver. Du, da beklager jeg veldig for det. Det var... Du smakte på salen? Nei, det gjør ikke. Jeg smakte bittelitt. Det har seg sånn at jeg er butikksjef her i butikken. Så du kan egentlig bare bli med på bakrommet. Nei. Ok. Skal det være vanskelig? Da trykker jeg forsøkninger. Hæ? Ja, vrang liten småtas ved smaksprøvene. Jeg er 27 år, vær så snill. Vrang stortas ved smaksprøvene. Trykk forsøkninger. Hva tror jeg du skal roe deg helt ned? Ok, hvis du er butikksjef, hva i helvete er du da? Sommerjobb på andre måneder, takk. For alt
ikke lov til å sitte I kassa. Vet du hvem den personen nå, eller? Bakrommet da, eller det? Jeg nesten med på bakrommet, han hjelpen. Han Kom! Unnskyld, men seriøst, kjenner du meg ikke igjen, eller? Få se legitimasjon! Skal vi se her, da tar vi en liten titt. Hva det står her? Her står det at jeg heter Alma Kiwi Stenstrø, så det... Åh, faen! Den så jeg ikke komme! Det som jeg sett! Da tar du bare så mye sammen, du bare vil, altså det. Ikke ditt hei! Det kiwi! Har du tenkt å gi det? Nei, du lurer ikke meg! Du lurer ikke meg! På bakrommet! Vise patterna. Ellers takk. Du nødt til å vise muggene. Ja. Hei. Jeg lillebror Marvin. Jeg tror Jeg har skrevet denne skriften, og det synes jeg veldig veldig. Jeg skal spise glemme ut fordi det karneval, og lære litt forskjellig. Og så
så skal jeg spille håndball i morgen. Det synes jeg veldig gøy. Montessori-barneskole presenterer gode gamle løvens konge. Men konge var det ei. Først og fremst, hvor var løven i stykket? Jeg så ingen løver, jeg så bare masse barn som ikke klarer å ta rollene sine seriøst. Jeg har heller aldri sett en versjon av løvenes konge hvor man bytter på å være hovedrollen i hver eneste scene. At alle skulle spille Simba resulterte i at stykket varte i 4 timer. Etter det kan du se... Jeg kan si at jeg ble Hakuna Matt. Jonny, 7 år, spilte Mufasa og sang We Are The World med de andre i et desperat forsøk på å prøve å være noe. Dessverre dukker ingenting opp. Hakuna Matt har tatt livet av meg, det her var sykt. Du kan si jeg kritisk. Du kan det. Men... Hakuna mi likte det ikke særlig hun heller. Dette stykket ga meg et skar i hjertet. Dette stykket var dritt. Terningkast. Hakuna Matata 2. Yeah.
utenfor døra skikkelig. Ikke vet da. Du har blitt stor. Ikke det tøfte, tøfte, den glade er ikke død. Hva vil du få? Hva vil du alle var kjempeglade. Men dessverre så skjedde det en litt uheldig hendelse på Notte Sorry barneskole i går kveld. Det var sankthansfeiring, god stemning, barna koste seg. Men dessverre så havnet lille Per inne i sankthansbålet. Dette var en svært uheldig hendelse, og politiet etterforsker denne saken. Nyhet nummer to. I går natt så var det en bjørn som havnet ute i veien mellom Oslo og Drammen. Vi vet enda ikke hvordan vi skal få fjernet bjørnen fra veien. Det må politiet etterforske enda nærmere. Nyhet nummer tre. I går aften så var det en kvinne ved navn fru Hansen som døde. Vi vet ikke hvem som drepte henne. Var det kona som drepte henne? Var det mannen som drepte henne? Var det hunden som drepte henne? Var det marsvinnet? Var det gafferen? Vi vet ikke hvem som drepte henne. Dette skal vi finne ut av i neste sending. Tusen takk for meg. Ja, dere, du død. Ta ikke på deg sikkerhetsbeltet. Det er leksjon. Jeg er ute av bilen. Vi prøver igjen. Ja. Ja, hei. Ja, det er du som kommer kjøre til meg. Ja. Ja, da setter vi oss inn i bilen. Ja, har du kjørt ny bil da? Ja, jeg har kjørt en ny bil. Har du kjørt på motorvei? Nei, jeg har ikke. Hva gjør du hvis du møter kjedekollisjon på motorvei? Hva gjør du da? Nei, dere, du død. For dårlig tankeprosess. Ute av bilen. Vi prøver igjen. Ja, hei. Ja, det er du som skal på kjøretime. Ja. Ja, da setter vi oss inn i bilen. Ja, du hilser ikke. Du er frekk. Ut av bilen. Vi prøver igjen. Ja, hei. Ja, det er du som skal på kjøretime. Ja. Ja, da setter vi oss inn i bilen. Hei. Ja, har du kjørt ny bilen? Ja. Har du kjørt på motorvei? Ja. Hva gjør du hvis du møter kjedekollisjon på motorvei? Bremser. Veldig bra. Men nå kommer en ambulanse bak deg med blodlyset på, hva gjør du da? Sier! Sjekk, har du sidd i speilet? Nei, faen! Nei, du er død! Ja. Og alle i ambulansen bak deg er også død. Og den eneste der, hun var 4 år gammel, har fått en gaffel i nesa. Det var datteren min. Ja, vi prøver igjen! Teori. Ja. Life's a stage. Liv er en scene.
Fordi hvis du ser på livet gjennom metafysikkens bare øyne, så kan du se at om kalfratasjonen av persepsjonen forandres, så dermed vellykkes, ikke sant? Ja, så om kalfratasjonen av persepsjonen forandres, og dermed vellykkes, sant? Ja, det var akkurat det jeg sa da, din impertinente priapist. Solo, og jeg vet at det best, så her det ikke noe spørsmål om hva som er sånn. Oi, unnskyld meg. Unnskyld, hva heter du? Ja, Anna-Andre. Ja. Det han eller hun? Ja, det begge dere. Begge dere. Går du på skolen vår? Ja. Nei, ikke det. Jo. Ja, jeg kan spille i familien, bror, søster, begge dere. Ja. Det er kjempefint, Anna-Andre, men vi spiller et sketsj nå, så du må gå av scenen. Så hvis du bare kunne gå av scenen. Ja, gå av scenen. Takk. Sånn her. Og så tar vi det fra toppen. Ja, fra toppen! Du må på scenen! Du må på scenen! Du må på scenen! Nei, hva det du drikker? Pepsi-Ma? Cola er jo mye bedre. Altså, jeg har vært på Mac-eren, og jeg har prøvd solo, og jeg vet at det er best. Nei! Ok, Anna-Andre. Du skal få 10 sekunder på scenen til å gjøre, til å gjøre hva du vil, og så er du ferdig, ok? Ja. Og vær så god. For jeg har prøvd Sprite, Cola Zero, Cola med sukker, og blandet dem. Jeg har prøvd masse forskjellig, så det liksom... Jeg ganske klar. Jeg skal bare se backstage! Nei! Hvor gikk du nå? Familien er hjemme! Slipp av! Nå må du faktisk gå av, så det... Men er den så tung, jeg ikke? Hun er drittung! Men at hun er drittig karre? Jeg er drittig! Jeg kan synge steppes.
Pizza snute, dra familie. Tusen takk for at du kom på besøk. Nå dere, del av oss. Vi har danset med en trange på slåss. Vi fikk en plass i har han langt med på. Selv om den veldig rar, det snute. Det blir en familie som vi har blitt så sykt hygge.